28. november, og en måneds ferie er over og tilbake på fotballbanen. Hvordan føles det? Nei, av en eller annen merkelig grunn så føles det jo godt. Men det har gått fort den ferien, altså. Men det er hyggelig å være tilbake, og at vi kan komme i gang med litt trening. Driver du med tullefært i bakgrunnen der, men det er godt humør, ser du sånn? Ja da, de har jo vært fra hverandre som sagt en måneds tid nå, og det er jo som små unger, vet du, som ser hverandre igjen. Så det er tre økter i uka fremover nå i fire uker med formål å holde i gang og få vedlikeholdt litt grann frem til jul her, sånn. Det tror jeg kan være nyttig, og så skal det være lystbetont trening. Ja, det blir ikke noe seriøst foreløpig, men når du setter i gang etter nyttår, så blir det noen treninger i Østfoldhallen og litt mer seriøst. Ja da, vi skal ha tre økter i Østfoldhallen nå i den oppkjøringen her. Det sikrer oss veldig gode treningsforhold. Vi kan ikke ta sjansen på å få en sånn vinter som vi hadde i år igjen med 20 minus og veldig vanskelig forhold her på Strupe. Så da har vi vært så heldige at vi har fått tre økter der inne, og det sikrer oss veldig gode forhold. Så vi har tatt grep i forhold til det med å få gode treningsfasiliteter. Det er selvfølgelig viktig. Så vi håper at det gir oss enda bedre kvalitet og i så måte styrke laget inn mot en ny sesong. Det blir ikke noe åpen trening sånn som dere hadde i fjor, eller? Vi har jo noen nye spillere med her som sånn sett inviterer seg litt selv, og vi inviterer noen, så vi ønsker å få sett til trening med oss da. Så det er et par med nye her i dag, og der kommer det sikkert til å være på de øktene her frem mot jul. Hva kan du si om de to nye, og hva heter de? Ja, vi har med en som heter Peter Svedberg fra Torp, som har vist gode takter for Torp i år. Og så har vi med en Samuka Kushia, som har trent med oss hele høst, som går på skole i Halden og kommer fra Finnsnes, som vi faktisk skal møte da i neste sesong. Så to spennende spillere begge to. Hvordan går det ellers med spillerjakta? Er det noe nytt å fortelle? Nei, det er ikke noe nytt konkret, men vi jobber jo, holdt på å si det stille, men vi jobber jo konkret. Vi har jo selvfølgelig spillere som vi er interessert i, men som vi har sagt i andre sammenhenger og til aviser her, at vi først og fremst nå skal klubben få ta en sin evaluering, få klarhet i budsjetter, få klarhet i den økonomiske standpunktet til klubben, og før vi kan være konkrete, vi må vite hvilke rammer vi har jobbet ut fra. Men vi konsentrerer oss nå om at vi har en stall på 18 mann allerede, stor kontinuitet på spillerskjea, så vi har ingen grunn til å stresse opp dette her i det hele tatt. Vi skriver bare 28. november, så vi har god tid. Frode Faråsen er vel, nei, Frode Larsen mener jeg, han er vel fortsatt på ferie, men tror du han kommer til å gå til Bærum, eller blir han i Kvikkhalden? Nei, han har kontrakt med Kvikk, så vi får forholde oss til det. Det har ikke vært noen nye ting rundt Frode sin situasjon, så vi forholder oss til at han er på plass her i januar. Og hvis ikke, så får vi jo heller kalle på Frode Faråsen. Ikke sant. Er det noe målsetting? Har dere bestemt dere for noen målsetning for kommende sesong ennå? Nei, det vi har snakket om nå er målsetningen med vinteren og hvilke arbeidskrav som ligger der i forhold til å utvikle laget, og det skal vi konsentrere oss om nå. Så får vi se i slutten av mars rundt de tidene der på hvor vi skal legge lista i forhold til sesongen som kommer. Men umiddelbart vil jeg jo si at det er jo ingen grunn til at vi skal angripe den sesongen på noe med en målsetning om å ikke ta flere poeng enn det vi gjorde i år. Så det betyr jo at vi legger lista ganske høyt, og det mener vi jo at vi har grunn til å kunne gjøre ut fra potensialet som er i laget. Så du har tatt på deg fotballskoa selv i dag, ser jeg, så er det planer om å gjenoppta karrieren? Nei, men jeg har sagt til meg selv at det hadde vært moro å kunne bidra litt mer på Løvene i sesongen 2012 enn jeg gjorde i år. Da ble det bare én kamp, men det holdt faktisk både lyska og kne og ankla ganske greit. Og da er det viktig å begynne nå en oppkjøring som forhåpentligvis Løvene kan fornytte litt godt av, da, med litt mer spilletid.